bussjåfør, en bussjåfør. Det er en mann med godt humør. Og har han ikke godt humør, så er han ingen bussjåfør. En bussjåfør, en bussjåfør. Det er en mann med godt humør. En bussjåfør, en bussjåfør. Det er en mann med godt humør. Og har han ikke godt humør, så er han ingen bussjåfør. En bussjåfør, en bussjåfør. Det er en mann med godt humør.